Det er ikke et så veldig rart spørsmål å stille seg hvorfor man skulle gidde å prøve å fullføre 100 miles eller litt over 16 kilometer på føtteren I skogen en vanlig lørdag I mai. Og jeg har egentlig selv ikke noe sånn veldig godt svar på hva som er grunnen andre enn mange små svar. 20 minutter til start. Og vi så jævlig nervøs. Vi var da tre stykker som har forberedt oss på dette løpet. Undertegnet det. Morten Melå og Kål Bjørnbotten. Vi har pratet veldig mye I lag og diskutert og lagt strategier og alt sånt. Vi hadde en liten mistanke om at Morten kom til å stikke fra oss, og det gjorde han. Og dessverre så ramlet Morten og knakk kragebeinet sitt. Noe som var jo uendelig trist. Han var ganske langt foran oss på det tidspunktet, og ja. Jeg har ikke kommet helt over det, så jeg klarer ikke helt å snakke så mye om det. Da har han Morten ødelagt skuldra. Ramlet, så ja. Da er det kjørt for hans del. Da er det meg og Kolbjørn igjen, så får vi se. Jeg og Kolbjørn var veldig bestemt på å ta det veldig rolig. Vi skulle ikke overdrive, holde igjen farta, være nøye på å spise, gå oppover, forsiktig nedover, holde det gående, bare et nytt steg, ikke tenk fremover, vær I nuet. Fornøyd de første 20? Ja. Ja. Innovergeringen. Ja. Men det betyr jo bare at vi springer lengre enn de andre. Ja. For vi jo... Det jo mye råere, selvfølgelig. Vi kommer på oss opp fra sitteplass. Ja, nå har vi to bak oss, så vidt vi vet. Aprikosen plass. God gang, aprikos. Vi var utrolig heldige å treffe på to veldig rutinerte ultrafolk som... brukte tyngre sekk fordi at de trenet til et annet løp, så de kom til å bruke mye lengre tid enn de normalt sett ville gjort. Noe som passet oss oppveldig, så vi hang med de faktisk hele løpet. Og det var så usedvanlig viktig for oss. Rundt omkring 46-47, er det der vi ligger? Ja. Nydelig sti. Fin flytt. Så de første 8 milene gikk veldig, veldig bra. Vi hadde godt humør og ja, egentlig småjogga og gikk litt og pratet og var fantastisk stemning faktisk hele veien. Runde 2 og 3 mil så vi egentlig litt frem til, for den var jo da relativt sett kort. Og vi visste at når vi kom da til checkpoint etter den, så var det bare 5 mil igjen. Og da var vi langt over halvveis, og da begynte det å gry av dag, og det var lyst, og ja, I det hele tatt. Hva har du tenkt, Kolbjørn? Jeg tenker at nå vi snart på 100 kilometer. Ja. Og at det ikke så lenge siden vi var på 60 og snakket om at vi hadde 100 igjen. Ja.
har vi ikke 100 igjen, nå har vi snart bare 60 igjen. Ja. Og det har vi jo, 60 er jo når vi... springer en helt vanlig torsdag. Deilig, føre akkurat her. Hoppa, det masse sånn her igjen. Hei! Hvor langt har dere sprunget i dag? Hæ? Så tok vi oss god tid på matpause etter de 3 milene. Checkpoint på 110. Da er det 5 mil igjen. Skal det etes, skiftes og poses. My foot is on fire. Og da stakk jeg og Kolbjørn litt før de to andre som vi hang med. For vi har lyst til å prøve å se om vi klarte å springe litt mer og holde litt fart. Og det klarte vi utrolig nok. Å jogge og gå og jogge og gå. Men så er det jo det at man må navigere i alt det her også. Vi kjenner jo ikke området i det hele tatt. Og vi hadde litt dårlig navigeringsutstyr. Jeg hadde en klokke som var litt upresis, og Kolbjørn hadde en mobil som var vanskelig å bruke når det regnet. Så det endte jo med da, selvfølgelig, at de kom jo og tok oss igjen, de som kunne det her og som kunne navigere. Så da fikk vi nå være alene en stund før vi ble tatt igjen. Og så begynte jo egentlig ting å bli veldig tungt. Og rundt 3 mil så sier jo ene som vi holder følge med at nå går vi inn i porten til helvete, og det er de siste 3 milene å løpe, fordi at 3 mil høres jo ikke så mye ut sånn sett. Det er jo en overkommelig distanse. Men når du har jobba i snart et døgn, og ting begynner å bli veldig, veldig, veldig vondt, så du begynner å regne på snittfarten du har, og du skjønner at du skal gjennom masse vanskelig terreng, og du skal skli, og det er gjørme, og det regner, og det er kaldt, og du er i dårlig humør, rett og slett, så, og du skjønner at det er kanskje 7 timer igjen før du er i mål, så er det tøft å holde motet oppe. Og egentlig så ble det tøffere og tøffere for hvert steg, og du måtte bare bite tennene sammen. Og så var det noen små sånne lykkerusfølelser innimellom som ble avgjørende sted for at man klarte å holde ut. Vannklosett. Dette var verdens grønneste skog, faktisk. Jeg tror den siste matstasjonen som var en sånn cirka to mil fra målgang, da tok det vi ikke å stoppe. Da bare tok vi med oss banan og litt cola, og så bare måtte vi fortsette å gå, fordi at vi stivna sånn hvis vi stod i ro. Så vi var livredde for å rett og slett måtte bryte. Siste halvandet mila var grotesk. Det var så uutholdelig å være i den modusen der så lenge. Der det er hvert steg rundt, og du vet at det er faen meg det er hvert fall 2 timer til du er i mål. Det er, selv om det er såpass nært som det, og det er bare ikke til å holde ut. Selv når det var 5 kilometer igjen, så tenkte jeg, nå er jeg jo så godt som i mål, men så skjønte jeg at å gå 5 kilometer, det tar ganske lang tid, faktisk. Så, ja. Men det var jo selvfølgelig en ubeskrivelig god følelse å komme i mål. Jeg vet ikke om jeg var... Jeg tror jeg egentlig mest bare var så sykt glad for at det var over. Var nesten sint, kjente jeg. For at det var, ja.
det är många timmar som ligger bak i och klara och klara genomföra det. Det är ju ganska fint. Och det att dela den upplevelsen med en god kompis. Är också obeskrivligt fint. Så allt i allt vill jag säga att jag hade en helt fantastisk upplevelse och även de tre sista milen var så stygg som ting kan få bli stygt så vill jag inte varit det förut. Jag vet inte om jag kan anbefala folk att börja springa ultra, för det är ju en ganska sär ting att göra. Men jag kan verkligen anbefala folk att känna på känslan av att pusha gränser, om det är fysiskt eller psykiskt eller vad nu än måtte vara, så är det. Det är värt det. Kör vi!